NRK. Dave Gahan og de anemiske vennene hans i Depeche Mode, Personal Jesus, i Radioresepsjonen på NRK P3. Bjarte Perl Kjøstheim, hei til deg. Hei til deg, Steinar. Hei til deg, Tore Sagen. Hei, Sassan. Hei, Sassan. Hyggelig å være deres gode venn. Ja, og kollega. Og kollega, ja, og kollega. Ja, og kollega. Og familie. Vi hadde nok ikke giddet vært så mye sammen hvis vi ikke hadde vært kolleger. Neida, det var frekt sagt. Ja. Det er ofte sånn at man er mer sammen med kolleger enn man er sammen med familiemedlemmer. Ja, det er rart det der. Bortsett fra at du er jo... Ja, bror, jeg er en særstilling der da ja. Det var så gøy når vi satt... Familie og kollega og venn. Tre ting skal ikke være mulig. Nei. Det var så gøy når vi satt og hørte på denne Personal Jesus-låta. Så tenkte jeg, jeg vet ikke hva Depeche Mode betyr. Men du er mann nok til å innrømme det. Ja, jeg vet hva det er jeg. Og jeg er ikke flau over det, eller kan ikke vite alt. Derfor så gikk Tore inn på internett. Ja, jeg gikk på ordnett.no, som NRK abonnerer på, så vi får det gratis. Det er digg, ass. Ja, det er veldig digg. Og så søkte jeg på Depeche, sånn som det skrives. Og da trakk ordboka fram det franske ordet depeche, men så viste det seg at det også finnes et norsk ord, en avart av dette som heter depeche. Depeche? Jeg vet ikke hvordan man uttaler det, men det er fra fransk. Hva er det? Det er tre forskjellige forklaringer på det. Depeche er viktig skriv som sendes med ildbud, er det første som står. Ikke ildbud vel? Jo, ildbud da. Embedsskriv, dette er den andre forklaringen. Embedsskriv fra et utenriksdepartement til en av dets diplomatiske representanter i utlandet, eller omvendt. Altså en av de diplomatiske representanter i utlandet sender et brev med ildbud til utenriksdepartementet. Det kalles depeche. Depeche, eller depeche, vet ikke hvordan man uttaler det. Depeche, kanskje. Og så er det siste forklaring, som også er nesten det samme. Ildbrev eller telegram. Altså, telegrammodus. Telegrammodus, eller embedsskriv fra et utenriksdepartement til en av dets diplomatiske representanter i utlandet. Modus. Det er altså et utenriksorientert band vi her hører. Veldig, veldig. Sikkert litt av grunnen til at de har slått gjennom så mye i Europa. Ja, det ser jeg ikke bort fra. Ja, og Australia og Asia. Altså. Ja. Altså, dette her, vet du hva? Dette her var rett og slett, hvis jeg hadde sittet og hørt dette her i bilen eller på jobben og hørt dette her, tenkt, faen, eller de guttene der, de finner ut av ting som jeg har sittet og lurt på selv. Ja, da hadde jeg gått på jobben, på den blikkenslagerjobben som jeg har, og så hadde jeg slått meg på brystet og fortalt, nå vet jeg hva Depeche eller Depeche betyr, vet ikke hvordan du uttaler det, men jeg vet hva det betyr. Sannsynligheten for at de som jobber som blikkenslagere hører på dette sammen er jo veldig stor da. Så det er, man har på en måte sluppet den funfacten, så er det liksom ikke noe funfact lenger. Jeg tenker når det er en blikkenslager ute på oppdrag da, med blikket som han har slått, og så kommer han tilbake igjen til verste. Men sannsynligheten for at en blikkenslager hører på Depeche Mode tror jeg er ganske minimal. Hvorfor det? Hvorfor i all verden? De er da deprimerte og anemiske de også. Hvorfor mener du? Hvorfor er det minimal? Hvorfor sier du det? Jeg var fordomsfull. Blikkenslager hører du på Depeche Mode, Iver? Ja, klart jeg hører på Depeche Mode. Jeg skulle ha likt å sette en blikkenslager som... Nei, unnskyld. Du skal snart ha stand-up, er det derfor du er så morsom? Ja, det var bra overgang. Kjempebra overgang. Godt manus.